Bonsoir à tous. C'est aujourd'hui le 13e jeudi de novembre. Quel jour est-il? C'est le jour de la Beaujolais Nouveau. Il est arrivé. Santé. Det var inte så mycket fransk som jag kan. Och jag måste inrömma det att det att markera Beaujolais Nouveau är något jag inte gör. Det tror jag är 20 år sedan sist. Så, men jag fick ett infall idag att det skulle jag göra. Så jag har varit inom ett pool sen eftermiddag och köpt en flaske Beaujolais Nouveau 2020. En eller annen Lorraine Perrachon et fils, aldri hørt om. Det der så dere jo ikke spesielt klart. Sånn ser den ut. Og jeg må innrømme det at jeg kjøpte på pris. 150 kroner kostet han, det er det jeg strekker meg til å betale for en flaske saft. Sånn saft. Så, men frisk og fin, sånn. Ikke noe sånn stor drikke, det ikke noe man på en måte funderer over, eller så går inn i dyp kontemplasjon, så det heter. Sånn er det, det smaker jordbær. For 20 år siden, 20 år siden, 2020, 40 år siden, jeg har fått 30, jeg har fått 30 år siden. Da var det jo liksom sånn, hva det bringebær, jordbær, bananer og litt av alt. Så den her hadde klare jordbærtrekk. Det ikke så klart det. Men altså, det var ikke det vi skulle snakke om. Vi skal snakke om ost igjen. Og jeg sa forrige vike at vi skulle ha med lein. Og det har vi. Det har vært litt sånn slitsomt å få tak i. Det var kanskje fordi at jeg ikke gikk i rette butikken før jeg gjorde. Men jeg har nå fått tak i den. Altså, når jeg sto der da, og de hadde lein, og etterpå var jeg innom en annen butikk for å se etter noe annet ute i osteverdenen, og da hadde jeg jaget med lein der også, så det var bare jeg som var litt sånn misvisende i retningene mine hvor jeg søkte. Så det er jo greit, nå vet jeg jo det da. Men når jeg sto der så jeg jo at det lå en annen ost ved siden av, så jeg tog med den også. Så jeg har altså lein fra Ruslotten Ysteri opp i Hallingdal, i Hol. Og så tok jeg med et lite stykke av Konrad fra Stavanger Ysteri i Stavanger. Så Da har jeg de to. Og sånn, i forhold til vin så har jeg ingen sammenheng. Så ikke tenk at disse rødkittostene liksom sånn, er et under sammen med Beaujolais Nouveau. Det har jeg ikke noe grunnlag for å si, og det har jeg forstått ikke tenkt å liksom sånn, smake så mye over, eller smake etter da, for å si det sånn heller. Så sånn er nå det. Disse to ostene, de har dere her. Først, det her er da lein, og det her er Konrad. Så de er jo rødkittoster begge to, men behandler litt forskjellig, og det ser dere jo av fargen. Hvis vi gjør sånn, så ser dere det. Lein er vasket i saltvannsoppløsning, og Konrad er vasket i saltvannsoppløsning tilsatt Konrad Stout fra Lervik Bryggeri. Den hette jo tidligere Stout. Jeg vet ikke om de kom i konflikt med Bande, eller hva det heter, av samme navn, så gjorde at de endret det til Konrad. Det er fint. Konrad er et fint navn, så det går veldig bra. Og Lervik aksjebryggeri, det ble vel dannet når Ringnes la ned tau i pur frustrasjon eller sinne over at de kunne gjøre noe sånt. Det er jo til å forstå. De fleste byer har, eller plasser har et nært forhold til sitt bryggeri. Så det var vel det som gjorde
gjorde det. Så men så då har vi alltså lein från Ruslotten och så har vi stout från vi har Konrad från Stavanger Ysteri och så har jag ett glas med Beaujolais Nouveau då som för en gångs skull. Jag kan säga det om den vinen då att den hade i alla fall naturkork. Det var verkligen skru, alltså jag har inte något sånt problem med skruvkork, alltså, men det är hyggligt och det är vanlig kork där, så det, ja. Men ostene, det var der vi var. Skal vi smake, hvis jeg drar den litt lenger bak her nå, så forsvinner det vel litt for dere. Men ok, det er litt sånn vanskelig å vite hvordan det er. Så la vi ta lein da, som var den jeg sa jeg skulle ha. Og hvorfor, det må vi ta først, hvorfor i verden heter den ost lein? Det er så enten så kan dere historia eller så kan dere ikke historia. Hvis det er liksom sånn innskudd bisetning her, hvis noe mot formodning lyden skulle være gæren, så si fra inn på her da, en kommentar. Nå er det bare en mikrofon, så jeg regner med at det er i orden, det er ikke noe ekko. Men hvis det er noe, så si fra, beskriv en kommentar, så fikser vi det. Lein, altså Ruveslotten, de har jo en tradisjon for å kalle opp ostene sine forskjellig. Altså de har Store Velten, de har St. Paul, de har Lord Garbag, ja, Kubbost er ikke oppkalt etter noen, men også har de da Lein. Og så er det vel da kanskje de to som har en sammenheng da, altså ikke ostemessig, men navnemessig, det er Lord Garbag og Lein. For Lord Garbag, han var jo en av disse britiske lordene. Den familien kommer fra Nord-Irland, hvis ikke jeg tar helt feil. Og de dro ikke opp til Sogn og fiska laks der. De kom til Hallingdal og gikk i fjellet opp i Hallingskarvet og der omkring. Der kom da først senior Lord Garbag, og så kom junior Lord Garbag. Og denne lordehytta, den står jo oppe i fjellet der, da, oppe i Hallingskarvet, en eller annen plassen. En steinhytte som var bygd og som har forfalt og nå er gjenoppbygd oss til fordumsprakt og kanskje litt til, det vet jeg ikke. Jeg har ikke vært der. Men sånn er nå det. Og så kom man jo da, men alle disse her lordene hadde jo norske hjelpesmenn. Og Lein, og nå husker jeg ikke fornavnet hans, det burde jo ha sjekket opp, men det spiller ikke noen rolle. Det er jo en familie da, en gard oppe i Hallingdal, fram i Hol der, en eller annen plass. Og han var liksom fjellføreren og hjelpesmann og alle mulige sånne ting. Det var han som bygde lordehytta. Jeg tror ikke det var lorden selv. Men han var i hvert fall den som hjalp til. Og nå lorden, Lars, ja, takk skal du ha, Jarle. Og du er innpå, ja. Ja, så fint da. Lars Lein heter han. Og når denne lorden kom til Norge, så kom han jo først til garden der, og var der han tok inn og bodde før de dro av gårde opp i fjellet. Så det er på en måte bakgrunnen for navnet, og det synes det jo er prisverdig at han som på en måte gjorde jobben, ikke si at lorden ikke hadde hverken ryggsekk eller bar tungt, for det har ikke noe grunnlag til. Men man kan jo anta da at det var Lars som tok de tyngste børene når de gikk fram i fjellet der og var på jakt og plukket bær og hva de drev med, vet ikke. Det er liksom sånn. Så, men det er nå det. Vi skal smake på disse ostene i dag. Begynner med Lein som jeg skulle ha, som liksom var planen. Den, begge to har jeg kjøpt på Jakobs på Majorstua, bare sånn for å ha sagt det, hvis noen har
lyst til å løpe ut for å kjøpe i ettertid. Så veldig lys i skorpa som dere ser. Og det er jo da antar jeg fordi at den ikke har hatt noe tilsetning i forhold til ja, altså hverken brennvin eller øl eller et eller annet. Altså stout øl er jo mørk for å si sånn. Så den vil jo gi litt farge. Så her er det bare vann. Litt sånn hvitt på det her, og det antar jeg melkes opp. Det er veldig vanlig. Lukter jo litt sånn av skorper da. Litt sånn klissete som den skal være. Osten er halvfast. Liksom, men han er litt sånn elastisk når jeg trykker på den. Fin duft da, men det er ikke noe sånn det stinker forløpig. Nå er det jo slik da, jeg har kjøpt et sånt stykke, og jeg vet ikke hvor moden det er, hvor gammel den er, når den var tyst da. Men det er noe sånn fin sånn konsistens på noe. Det er det. Veldig ren i smaken, veldig, veldig, veldig mild. Jeg skulle nok ha ønsket at den hadde litt mer sånn pondus. Det kan hende det kom med alder og at den er ung. Men at den har litt mer sånn fjøs. Det er jo mitt ønske da. Men det er fint, men det kommer litt, forstår du? Med litt sånn melkebakke der og litt smør. Og fine smaker, rene smaker. Så det her er jo en ost alle kan like. Veldig jo rett. Og det er jo ikke alle som vil ha de så ynderlig opulente som britterne vil ha sagt. Jeg er jo glad i ost her. Det smaker godt. Det gjør det altså. Hvis ikke du har smakt den, så bør du ta din tur og handle litt. Veldig mild og fin. Skulle jeg gjerne ha smakt litt forskjellige modningsgrader på de, eller? Jeg tror jeg har sagt det i alle før at du må få litt mer pondusiden, litt mer sånn, kraft å fylle det. Men det er hans ost. Det er han som bestemmer hvordan han skal være. Og det har jo noe med hva forbrukeren vil ha. Så alle kan ikke leve av min smak. Da blir vi fattige. Så, men det smaker veldig godt. Vi gjør det altså. Ja. Jeg er jo litt fjøs. Her er det. Man kjenner dette. Fin. Veldig god balans i forhold til salt. Og ingen bitterhet her. Fin melkesødme. Ja. Kan du være fornøyd med. Så. Skal vi smake på den andre mer da? Sånn. Stout fra Stavanger Ysteri. Her er det litt mer duft. Ikke så fryktelig mye. Den er ganske mild den også. Altså, den er litt fastere. Den her var litt sånn. Den her er hardere. Den her er litt mer sånn rød. Ikke sånn så rød kitt osta gjerne er. Hvis ikke de er helt mjuke. Den her er mye fastere. Mye mer motstand. Så den har ikke den elastisiteten. Det spiser skorpa meg. Ja. Litt annen smak. Det er naturlig. For eksempel fordi den er vasket med
med øl I oppløsninga. Her det en litt sånn brent smak. Det kommer kanskje av skorpa. Jeg skal ta og smake litt på den uten skorpe. Sånn. Dumme triks det her da. Trykke på den for å få varmen litt opp for å få ut litt mer sånn smak. Kommer til å lukte ost på flere dager. Litt skarpere I smaken, men det jaggu meg marginalt. Og da blir han litt spissere, så han har ikke den rundheten som lein hadde. Ja, og så blir det litt sånn smak og behag. Jeg sier ikke det ene bedre eller den andre, de smaker bare litt forskjellig, men det to milde oster, begge to. Det det. Så min kone vil nok foretrekke lein. Den litt rundere. Litt mer kremete I munnen også. Når vi testet ost, så snakket vi om osten. Wetting eller drying I munnen, altså om den, men på en måte tørket ut munnen, eller om den samlet spytta for å si det sånn. Lein litt mer wetting enn Konrad, som gir litt sånn tørrere munnfølelse. Så, ja, mange måter. Så. Ja, litt tørrere. Og det for så vidt naturlig, den litt sånn hardere I konsistensen, litt fastere. Her det mer elasticitet, så det litt mer sånn væske I osten. Men to gode oster. To gode norske røkket oster. Som jeg synes vi skal heie på, begge to. Det trenger vi. Det jo så mange utenlandske, på en måte hele på en måte skalaen fra det milde, for eksempel sånn som Reblochon og Morbier, til Epoisse og Sumatrin og Libaro og Levesque og Münster på det, og ja, husker jeg ikke hva det heter, fra Belgia. Som veldig sånn stinkers. Så det fint å ha noen milde og noen fine, og de her representerer det. Veldig sånn flotte oster. Dere kan drikke rødvin til, ikke nødvendigvis på Beaujolais Nouveau, prøv noe annet. Eller Konrad, det jo greit for så vidt å drikke en stout til, siden du vasket I det. Til Lein hadde jeg nok drukket en vin, og gjerne en rødvin. Flott, litt lett og fruktig. En kommune burgunder eller en Beaujolais eller et eller annet sånt. Ikke noe. Så den kan du bare supe sånn. For deg selv, uten så veldig mye annet. Så det noe det. Håndverksoster begge to, kumelksoster, råmelk begge to, kan det bedre bli. Lein av melk fra egne kyr, Konrad av melk fra innkjøpt melk, altså, men fra en gard. Da det vel det å si at det da som forskjellig på de to, at Konrad økologisk, det så vidt jeg vet ikke lein, selv om det en sjanse for at den laget på melk fra fjellbeite, setebeite, og da det jo ikke så mye annet sånn, da det jo rimelig sånn rett og fint og flott fjellfôr da. Sånn, men det vet jeg ikke hvordan det Så ja, sånn det så
Le plutôt tu peux lorsque retient ost line og gjerne Konrad også. Det et flotte oster, lette å like, og de ikke så veldig sånn strenge og sterke og illeluktende som en del av de franske røkitte ostene er. Så for å si det sånn. Så det var dagens torsdag. Om ei uke er vi ikke tilbake. Da skal jeg holde kurs. Det tar 14 dager. Jeg skal holde et bedriftsinternt kurs, da, så ikke noen liksom sånn tror at jeg driver med ulovligheter, for det er nemlig lov. På torsdag, på tirsdag og torsdag, sånn 2 dagers, eller halvparten på hver av dagene. Så det skal jeg gjøre da. Så vi er tilbake om 14 dager. Da er det mulig at jeg skal smake en helt ny geitost hvis jeg har fått den i hus. Jeg har spurt om jeg kunne få handle litt ost av dem, og at jeg kunne sende det. Da er det i så fall en hvit geitost fra noe som heter Solliaysteriet, som ligger oppe i Dovre-traktene, Stor-Elvdal kommune kanskje. En eller annen plass oppi der. Og da tenker jeg at jeg kan sammenligne den med for eksempel Kvit Undredal. Det kan jo være en fin referanse å ha da for et nytt norsk ysteri. Så det lurer jeg på om vi skal gjøre om 14 dager. Og etter det så begynner vi å komme så nærme jula at da skal vi over på Blommegodslandet, tenker jeg. Litt lenger fram så skal vi ha en Stilton-smaking med Stilton med animalsk og vegetabilsk skråstrek mikrobiell løpe. Det kan jo være morsomt å kjenne om det er noe forskjell på de. Så da har vi på en måte løpet lagt noen par tre uker framover iallfall. To smakinger og tre uker. Så da vet dere det, så kan dere bare begynne å handle en ost hvis dere har lyst til å smake sammen med meg. Så det var vel det. Så da bare sier jeg igjen santé med min Beaujolais Nouveau. Så Må ta med blåkål fra Grindal da, som sammenligning. Er det på blåmuggen der, da? Ja. De er ikke så hippne på å sende sørover. De selger denne blåkålen på Vet ikke hva den heter, blåkål, ja. På stort sett i Trøndelag. Det er noe med fare for at de liksom bommer litt nå, da, så er vel det den råblåen som de tar ut og modner litt kjøligere. Og den vil jeg helst selge i Trøndelag, men den har vært her sånn av og til. Så det kan jo være jeg har kommet over den av og til. Så skal jeg se hva jeg får til. Jeg skal også ha med litt sånn norske blommegoster framover. Siden blåmugg er så inderlig til jul, så gjør vi det. Så det er bare å henge med, så kommer det etter hvert. Men i dag sier vi takk for nå, og så sjåast vi om 14 dager. Ha det så godt!